klar for dette? For en forferdelig idé. Du, nå må du slutte å klage. Ser du henne med hunden i dag, så begynner du bare å kose med hunden. Jeg blir så glad når jeg ser sånne hunder. Jeg blir bare så glad når jeg ser sånne hunder. Og så ler du. Le enda mer. Takk for praten. Du må bøye deg ned til hunden. Takk for praten. Og så bare går du ut. Sitte ned med hun som sitter der på benken alene. Sier du halloisen på døysen? Løysen på døysen. Hei. Det er meg. Det er meg. Fra TV-en. Fra TV-en. Jeg regner med at du vet hvem jeg er. Regner med at du vet hvem jeg er. Nei. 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 Det vet jeg ikke. Hører du noe på musikk, da? Jeg hører du på musikk, eller? Ja. Det gjør jeg vel. Jeg hører på alt mulig. Ja, jeg hører på alt mulig. For eksempel Bieber. Har du hørt om han? For eksempel Bieber. Har du hørt om han? Ja. Despacito. Despacito. This is how we do it down in Puerto Rico. This is how we do it in Puerto Rico. Sitter og venter på en venninne nå, så vi skal spise litt lunsj. Da blir det nok en dag alene, da. Det er nok en dag alene, da. Nei, du finner sikkert noe. Så går du og setter deg ytterst på den benken der med de... Der, ja. Do you speak English? Do you speak English? Okay. Yes. Okay. Where are you from? Where are you from? From China. Oh, I speak Chinese. Oh. I speak, Mandarin? I speak Chinese. Kuala. What? I don't understand. Kuala Dana? Yeah. Yeah. Ni hao. Ni hao. That's from the south of China. That's from the south of China. Cantonese? Yes. Yes. Where in China do you live? Where in China do you live? In the capital, Beijing. Oh. Oh. I have an uncle there. I have an uncle there. You have an uncle there? Yes, His name is Guang Tou Pa. Guang Tou Pa. Huh? Do you know him? Do you know him? No. Jesus Christ. Oh, hope we're ready soon. Det går så fint i dag. Du er flink! Unnskyld? Unnskyld? Jeg må bare si at jeg liker stilen din. Du må bare si at jeg liker stilen, Nokers. Jeg er veldig opptatt av mote og fashion og sånt. Jeg er opptatt av mote og fashion og sånt. Så tar du tak i skjegget ditt i dag. Jeg skal ikke legge skjul på at jeg har gitt meg en del høne der skjegget er. Jeg skal ikke legge skjul på at jeg har fått litt høne med dette skjegget. Høneskjegget. Høneskjegget. Jeg må ut og sveive inn og hyse. Ut og sveive inn og hyse. Så later du så du kaster ut med fiskesang. Så sveiver du inn. Så går du. Bra dag. Ja, nå må vi være der. Nå liker folk deg. Ja.